They had a problem. Christian, hva egentlig problemet? Pressen synes det for langt. De synes det vanskelig å komme seg ut dit. For langt? That threatened their existence. Faen, André! Nå gidder jeg ikke meg! Jeg slutter! With no hope left. Uten pressen? Nei, nå det over. There was only one solution. Folkens, jeg tror jeg løsningen. Jofrid N. Kolster, Susanna Holzweiler, Selena M. Starwick, Peter Holzweiler, Lisa S. Jorgensen, Christian Holler, and Andreas Holzweiler. Presse Siden.